Velkommen til en ny video. Jeg har lagt to av de der fun facts-videoene mine. Og jeg tenkte å lage en annen video, men det er på en måte fun facts, men den heter noe annet, og det er ting du ikke visste. Dette kan bli en serie, hvem vet. Så jeg bare finner på nettet selvfølgelig, fordi jeg er en tapt soul og finner ikke egne ideer. Det hadde vært kult om jeg fant ut ting man ikke visste. Nå får vi bare starte! Det er over 2700 forskjellige språk i verden. Ja, det sjokka meg ikke noe i det hele tatt. Somalia er det eneste landet i Afrika hvor hele befolkningen snakker det samme språket. Ja, for at her i Norge så snakker man jo masse forskjellige språk, for det kommer jo folk fra mange forskjellige land. Det er litt rart hvis man bare tenker sånn. Det fødes 106 guttebarn for hvert 100 jentebarn. Den gjennomsnittlige BH-størrelsen er 80D. Jeg er ikke gjennomsnittet, for å si det sånn. Verdens mest solgte bok er Bibelen, og det er også den mest stjålne boka. Ja, det er jo også kult. Over 80% av hjernen er vann. Ikke rart at jeg ikke er så smart, hvis det bare er vann opp i skallen. Det er umulig å kile seg selv. En del av hjernen forteller en annen hva du driver med, og ignorerer følelsen. Ok, så hvis du bestemmer deg for å kile deg selv, så går ikke det. Men hvis en annen person kiler deg, så går det fordi hjernen, ikke sant, den styrer hele kroppen. Du er fargeblind når du blir født. Ja, jeg kom ut med rumpa først, ja, så jeg så vel egentlig ikke så mye uansett. Du leser dette i snitt 25% saktere enn hva du ville gjort på papir. Altså, på telefon da. Jeg vet ikke hvorfor. Ja. I snitt så vil en mann barbere seg 20 000 ganger i løpet av et liv. Vet du hva, det er sånne tall som jeg egentlig ikke bryr meg om. Om jeg kan si det sånn. Folk som har rødt hår har i snitt 90 000 hår. Mens noen med mørkt hår har 110 000. Ginger versus ikke. Under en kvinnelig orgasme vil kroppen produsere svært sterke smertestillende krefter. Så hodepine er faktisk en grunn til å ha sex. Da vet dere det, dere som er over 16 år. Og voksne folk, har dere hodepine, så ha sex. Ingen zebraer har like striper. Nei, men det visste du egentlig da. En hund i byen lever i snitt 3 år lengre enn en hund på landet. Nei, det er tull. For bytta mi er sånn hund her på landet, og det lever kjempelenge. Men bytta det. En giraff kan klare seg lenger uten vann enn hva en kamel kan. Altså, man vet jo alltid at kameler kan klare seg så lenge uten vann og sånn i ørken, ikke sant? Men giraffen greier seg lenger. Griser svetter ikke, og det visste jeg fordi vi har griser her. Elefanter kan ikke hoppe. Ok. Så Dumbo var en spøk. Det første britiske skipet som noen gang brukte SOS-signaler, det var Titanic. Det er ikke noe rart at Titanic brukte det. Gaffler var ikke vanlig i USA før etter den amerikanske borgerkrigen. Hva fader spiste de med da? Fargen som brukes mest av fargelegging i verden er blå. Ja, det er fordi blå er fint. Kontorpulten din har 400 ganger mer bakterier enn på et toalett. Glad jeg ikke har noe kontor, da. Barbies fulle navn er Barbara Millicent Roberts. Så da vet du det, dere som trodde at Barbie ikke, eller bare het Barbie. Det er 2-3 grunnlig feil, for henne har et helt fullt navn. Hun er en dokke. Ok, har dere tenkt på at det bare er 3 konger i kortstokken som har bart? Hjertekongen har det ikke. Nei, det visste jeg ikke før nå. I snitt så blir 7,5% av alle papirer på et kontor borte hvert eneste år. Ja, ok. Over 1,5 millioner mennesker jobber på McDonald's. Drømmejobben! Nintendo begynte å lage spill i 1889. What? Så tidlig? Altså, jeg elsker Nintendo. Nintendo var best, da. Nei, men Nintendo er jo noe som var veldig populært når jeg var mindre. Og dere som lever i min generasjon fra 1990-tallet, dere vet hva jeg prater om. Hus med gul farge selges fortere enn hus med andre farger. Ok. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Kanskje gul er en farge som er veldig attraktiv da, på hus. Men jeg vil nok heller kjøpe et hvitt hus. Verdens første e-post ble sendt i 1971. Ja, det er ikke så lenge siden. Jeg har noen gang lurt på hva Sonys første produkt var. Det første de selgte. Riskoker. Det
farligste yrke å ha i USA er å være en fisker. Det er kanskje ikke noe du tenker på med en gang du tenker, å, fisker, å, fisketur, hyggelig, dra med bestefar ut på båten og kjøpe litt garn og fiske litt fisk, og det er koselig. Men nei da, i USA så er det et helvete å være fisker. Du kan bare søke på USA Fisher, eller noe sånt. Jeg har sett på det, det er veldig skummelt. Verdens største hotell er MGM Grand i Las Vegas. Det har 5034 rom. Ja, USA er 27 ganger større enn Norge, men kystlinjen til Norge er lenger. Mindfuck. Det skjønte jeg ikke helt. I Albania så må du riste på hodet når du er enig, så da kan du si ja. Ja, helt enig, altså. Det er helt enig. Jeg er så enig i alt det du sier. At, ok, Thomas Edison, mannen som fant opp lyspæra, var mørkeredd. Da skjønner jeg hvorfor han lagde lyspæra, for å si det sånn. Kleopatra giftet seg med to av sine brødre. Æsj, Kleopatra, du er en... De første cheerleaderne i USA var menn. Ja, og nå forbinder vi cheerleadere med kvinner. Det er like langt rundt månen som fra New York til London. Det tror jeg ikke noe på. Men det her var egentlig videoen. Jeg håper dere likte den. Hvis dere likte videoen, så gjerne gi den en thumbs up. Og kommenter under om dere vil ha flere i denne serien. Jeg synes det er gøy, for jeg lærer noe nytt hver dag. Da snakkes vi. Ha det bra!